folkens! Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på kanalen og en ny stor matvideo. Det er ikke så veldig lenge siden vi hadde stor matvideo på kanalen sist nå, men jeg bare hadde så synssykt lyst til å prøve å lage denne dingsemopsen vi skal lage i dag, altså stor kokosbolle. Det finnes altså en oppskrift på noe som heter kokoskake, men jeg vil jo kalle det stor kokosbolle eller gigantisk kokosbolle, så jeg tenkte jeg skulle følge denne i dag og prøve å lage en stor kokosbolle. Men før vi starter, folkens, gjerne sleng en like på dagens video hvis du liker store matvideoer. Det hadde jeg satt veldig, veldig, veldig stor pris på. Og er det ny å føle for deg, så gjerne abonner. Det hadde jeg også satt veldig, veldig stor pris på. Uansett, vanlige kokosboller er jo på den størrelsen her, cirka. Altså, de er ikke så veldig store. Jeg tror det er 15 gram per kokosbolle. Jeg elsker kokosboller. Sånn, seriøst. Det er noe av det beste jeg vet. Så jeg er veldig, veldig, veldig spent på hvordan dette går. Det aller første vi skal starte med, er å legge sånne gelatinplater i vann. Står det bak her hva det er. 100% svin, står det. På oppskriften vår så stod det at vi skulle legge 6 sånne plater i kaldt vann, så vi får starte med det. Shit! Og 6 av de skal vi bruke. Jeg fant en form. Det som er viktigst er vel at de ikke ligger oppe hverandre. Så hvis man legger dem i en sånn her, litt fra hverandre, så gjør vel ikke det noe. Jeg håper ikke jeg tar feil, ass. Her er det 4. Dytter den til si. Finner en tallerken. Der ligger de ikke oppe hverandre, men siden av hverandre. Jeg håper det funker. Finner en bolle. Og finner en stor bolle. Så skal vi nå fikle med eggevitte og eggeplomma. Så vi skal ha 6 eggevitter. Så vi må jo fjerne eggevitta fra plomma. Det her hater jeg, for jeg er alltid uforsiktig på det. Ja, vi legger den oppi der. 5 eggeplommer og 5 eggevitte dingsemomser. Så heller vi eggevitte oppi her. Oppi vår maskin. Og her skal den da piskes i cirka 10 minutter. For at den skal bli stiv og fin. Sjekk på den gelatinen da. Det blir sånn der... Skikkelig klumpete. Jeg vet ikke om det skal være sånn, men jeg antar det. Og den her. Nå skal vi ha oppi litt sånn vaniljesukker og litt sånt. 4 dl sukker. 2 dl vaniljesukker. Der, og fortsetter da å piske det rundt. Cirka 10 minutter til. Så da er den marengen der så å si ferdig. Nå skal vi gå over til disse gelatinplatene våre. Vi skal nå presse vann ut av de gelatinplatene. Her har jeg 1 dl vann oppi der. Vi skal klemme gelatinplatene og putte dem oppi denne 1 dl vann våre her. Oi, sjekk da. Det var rart. Uansett, legger det opp i 1 dl vannbollen vår. Se på det grønne her, da. Og så de 2 siste. Så skal vi smelte det over der. Det tror jeg allerede har begynt å smelte, fordi at den var litt varm. Men vi skal i hvert fall koke det opp. Så da er det 6 gelatinplater med 1 dl varmt vann. Jeg vet ikke om det er meningen at man skal røre rundt eller hva det er. Oh my god, hva skjer med det her, liksom? Det ser ut som det har satt seg bunn. Jeg tror det er greit å røre rundt her, ja. Nå er det kokt. Nå skal det kjøles ned til lunka temperatur. Da er det kjøla ned. Og så leste jeg at den skulle helles ned i marengen mens det piskes i en tynn, tynn stråle. Og det er viktig. Og så skal den piskes hardt i 20 minutter etterpå. Nå har den stått på i cirka 20 minutter. Og hvis ikke den her er glatt, så vet ikke jeg, altså. Jeg tror faktisk vi klarer å lage en stor og fet kokosboll ut av det greiene her. Det ser sånn ut. Uansett, jeg har tatt plastfolie og lagt plastfolie over en bolle. Sånn at det skal bli lettere å løsne den i morgen. For den skal jo stå over natta i kjøleskapet. Så det jeg skal gjøre nå er at jeg skal ta dette oppi den her. Det blir jo bare å putte massen over her. Men det ser litt ut som jeg har litt stor bolle til det greiene her. At jeg kanskje burde hatt en mindre bolle. Legger jeg sånn annet over, og så presser jeg den ned sånn. Sånn at vi får flatt underlag. Altså når jeg sa sånn annet, så mente jeg selvfølgelig enda mer sånn plastfolie. Men nå
skal stå i kjøleskapet slik et helt døgn. Og så kommer jeg tilbake i morgen når jeg er ferdig med nattvakt, og så fullfører jeg den kaka der da. Eller den bolla der da. Så da snakkes vi i morgen. Jeg gleder meg til å se resultatet. Da er det en ny dag, og jeg tenkte vi skulle ta en titt på kokosbolla. Det som er greia nå er at vi skal ta litt kokos på det fatet her. Bare drysser vi litt kokos utover her. Så henter vi våres kokosbolle. Skal vi se hvordan det her blir da. Oi, ja den er i hvert fall stiv. Så skal vi liksom velte den sånn utover her da. Oi, det var ikke vanskelig i det hele tatt. Den, ei, se her da. Shit. Ja, den blir ganske stor. Hvis du ser i forhold til å knytte neven min, så blir det en stor kokosbolle her. Jeg er sjukt spent på å smake på. Men vi skal ha en spiseskje med kaffe. Og kaffe har ikke jeg. Kaffemaskin har jeg vanligvis ikke. Jeg har Nescafe Dolce Gusto kaffe. Eller sånn uttale, du vet det fader jeg. Så jeg har en sånn maskin da, som jeg ikke har brukt på 100 år. Så jeg tenkte jeg skulle ta slik kaffe. Vi skal bare ha en spiseskje, og jeg drikker vanligvis ikke kaffe hjemme. Så vi kjører den på. Jeg tuller ikke når jeg sier at jeg sikkert ikke har brukt maskinen på 3 år. Hun har tørket masse støv av den. Jeg fikk en sånn innflytningsskap for 100 år siden, omtrent. Men da trykker vi på varmt vann øverst her. Ja, det funker ikke det, eller? Det funker ikke, så det er et eller annet gærent med den. Nå har jeg prøvd, og jeg har prøvd, og jeg har prøvd, og jeg har prøvd enda mer, og jeg har prøvd dritmye mer, men det kommer ikke noe kaffe, og den funker rett og slett ikke. Det virker som om den ikke suger til seg vannet bak, så jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Nå har jeg prøvd sånn 300 ganger, eller en halvtime siden, sånn cirka. Så jeg ender opp med å bli da uten kaffe, og jeg har ikke noen kaffemaskin eller noe lignende. Jeg må ta så søke opp og se om jeg finner en annen måte å fikse det på. Men det gidder jeg ikke gjøre nå. Nå har greia bare stått ute alt for lenge og ventet på kaffe og krem. Så da kommer jeg til å smelte litt sjokolade i mikroovnen, og så tilsette litt Delphia-fett så fort jeg har smeltet sjokolade. Og da skal vi ha 100 gram med lys kokosjokolade som vi skal smelte i mikroovnen. Og så skal vi ha en spiseskje med Delphia-fett. Jeg synes det høres så for nasty ut. Kommer tilbake så fort sjokoladen er ferdig smeltet. Så det sto at jeg skulle bruke en smørkniv, men så fant jeg at jeg har jo ikke noen smørkniv, men jeg har den her. Og den er jo til å pynte kaker og smøre kaker og fikse den med. Så vi kan bruke den. Når jeg smelter 100 gram sjokolade, skal vi tilsette en spiseskje med Delphia-fett. Æsj. Jeg bare æsj, automatisk reaksjon æsj. Det er jo basically fett. Satser på at den smelter med sjokoladen, for sjokoladen er egentlig ganske varm nå. Sånn, da tror jeg faktisk jeg har klart å smøre ut all Delphia-fettet. Sånn at det bare er luftbobler her nå, og ikke selve fettklumper. Det hadde vært helt krise hvis det hadde vært det. Jeg tror det, ja. Og nå skal vi ta og smøre inn kokoskakene våre her. Den er jo klissen da, men den har stått ute ganske lenge. Og så skal vi drysse over kokos til pynt etterpå. Slik at det blir en kokosbolle. Det her er jeg ekstremt spent på. Hvordan det her skal gå. Vi får bare starte. Oi, det var sykt lett å smøre den. Herregud, nå griser jeg fælt her. Det tørker jo bare bort etterpå da, griset. Men det virker jo litt som 100 gram sjokolade blir litt lite. Eller går det kanskje akkurat med sjokoladen? Det er kanskje ikke så rart at 100 gram sjokolade var litt lite når 50 av dem ligger på tallerken. Jeg merker at sjokoladen stivner fort, så vi skal hive over kokos på den. Mens det enda fester seg, sier. Jeg må prøve å tørke litt av tallerken, synes jeg. Det er ikke så pent når det er sånn skikkelig sjokoladekaos. Jeg tenkte jeg skulle veie den, for se på den. Den er jo ganske stor. Vi ser veldig forskjell på den kokosbolle her og vanlig fra butikken. Her har du 15 gram kokosbolle kontra min vanlige. Når jeg veier den nå, så kommer jeg til å finne en lik tallerken som den her, og veie tallerken først for å få av hvor mange gram tallerken veier. Jeg kan vise dere. Sett det samme tallerken her, og da ser du at den tallerken veier 423 gram. Trykker på nullstil. Der. Der står den på null. Så når jeg flytter den nå, så vil da vekta stå i minus der. Og det passer perfekt, for vi har en tallerken der. Og så legger vi tallerken på. Da ser vi at kokosbollen veier 768
gram. Dere ser i hvert fall forskjell da. Jeg elsker kokosboller. Dette er beste kokosboller for kjøpt i butikken. Den er fra Bertas. Dette er min hjemmelagde. Aldri smakt på hjemmelagd kokosboll før. Aldri laget før. Første gang jeg lager. Så jeg skal smake på den. Og jeg tenker at jeg smaker på den nå, for nå har den her ligget ute hele natt. Den har ikke ligget i kjøleskapet. Den har heller ikke ligget i kjøleskapet. Det vil si at begge to er like myke. Sjokoladen har ikke stivnet rundt den, men det er sikkert fordi at den var litt kald. La oss ha en liten bit. Den er sjokolade under da, det har ikke jeg fått gjort. Skikkelig tisset som gått god inni. Shit. Oi. Sjekk konsistensen på den. Den er ikke mye ulik Bertas. Den skal dere få lov til å se på nå. Bertas. Min. Ganske like. Wow. Konsistensen på min er litt mer sånn, litt mer geléaktig. Smaker litt mer vanilje enn jeg har lagd. Men det funker. Absolutt. Bertas er litt mer kremete. Så jeg synes faktisk Bertas var bedre. Den var faktisk veldig god. Litt mer vaniljesmak i min og sånt. Ikke noe å si på den. Jeg er veldig, veldig fornøyd med resultatet. Kommer til å kose meg med den etter hvert. Det er veldig mye. Jeg blir veldig kvalm av kokosbollen. Alt godkjent. Konsistensen godkjent og alt. Skulle ønske at den ble litt mer sånn kremete som Bertas, men jeg vet ikke hva jeg kunne gjort forskjell, ass. Nå skal den inn i kjøleskapet. Kanskje det gir et bedre resultat. Det vet ikke jeg, men nå har jeg fått smak på den, og jeg er veldig, veldig fornøyd. Og jeg takker for det, ass. Takk for nå. Kom med forslag i kommentarfeltet hva du ønsker å se. Ikke glem det. Viktig, viktig. Og så sier jeg bare tusen hjertelig takk for at du var her og så på denne videoen der. Så snakkes vi i en annen video om ikke alt for lenge, folkens. Ha det godt!